Det er ikke som alle andre fag. For eksempel at man ikke trenger å lese 6 kapitler for å forstå noe, men du på en måte gjør ting hele tiden. Våre drømmestudenter på informasjonsvitenskap er de som tillater seg å være litt nerd, og som brenner for faget sitt. Informasjonsvitenskap er et studie som gir sinnssykt bred kompetanse innenfor IT-markedet, som gjør det svært ettertraktig når du er ferdig utdannet. Det er veldig mange ting man kan jobbe med etter å ha tatt en bachelorutdanning i informasjonsvitenskap. Man kan for eksempel bli en utvikler som lager programvarekode, men man kan også jobbe med å være prosjektleder, fordi man har den tekniske innsikten i hvordan informasjonsteknologi er satt sammen. Jeg håper jeg kan jobbe med nettsidebygging og frontend-utvikling, slik at jeg kan visualisere det jeg koder i nærmere fremtid.